Halla! Ski CV Battles, får vi høre noe lyd, eller? På min venstre hånd, the co-host with the second most. Jeg ikke Rismo, men jeg tror jeg Rismo. What's up, baby? Get the fuck out of here. Til min venstre så har vi Arsen Niklas. Skal battle mini Onkel P her. På min høyre, kortfattet crew, Andy! Arsen Niklas har valgt å begynne. Klar når du er klar? Inn i midten. Ja, Andy! Da får du endelig oss to. Jeg tok med noe du faktisk kan choke på. Skal vi se om jeg får den opp her. En stearin dildo! I homsepornoen din kaller de det deep throat. Det du driver med her i skis kaller vi for deep choke. For Andy, jeg vet at det er mannelem du tørster. Jeg hører dra på homsebar og deep throater dassbørsten. La meg resitere skuespilleren Digge Vibber. De lille fytte! Og la meg resitere de til stede da det kom ut en mors skjede. Doktor! Doktor, du må se det! Se i skrittet! Gutten er født med fitte! Du har laget noen fete trakser i den tid. Men å se deg her i skis, det er like engasjerende som Ari Bens skriveri. Det er trist som faen! Så please, din tid er forbi. Time. Fitte Niklas. Shout out, Digge Vibber. Yo. Ok. Vidkøm Kvisling. A.k.a. Asle Niklas. Han er kjent fra Norwegian Defense League som Vasselinrass. Jeg skjønner ikke at du passer inn, ass, på tide at Andy kom inn her og satt den på plass. Du rapper ikke, du. Og du er redd fra, og du er redd for mine linjer. Jeg gir deg uventet vers i trynet som det var bursdagen til Digge Vibber. At du får battle i skis, ingen skjønner dritten, mann. Helt til jeg hørte at du har deltidsjobb på Brilleland. Jeg hører du filmer på Exo Hip-Hop. Du skal ha props for at du lager noe. Men hvem faen er egentlig kameramann på radio? Jo, jeg er her for å skade noen. Publikum må bade i blod. Det er kortfattet. Gutta sto bak operasjon Gladio. Norwegian Defense League. Det var dårlig hjerneføde. Faktum er at jeg selv er en åttendels jøde. Jeg er som en korrupsnut som tar dem ut i en mørk skog, legger av panser og får deg brutalt rævpurt. Tar så batongen og slår deg blå, for jeg så nettopp at bilen min har skiftet farge til gult. Det er fy faen så stygt. Du ser ut som en rass, og så kommer det dritt ut av kjeften din. Og da lurer jo jeg, er mellomnavnet ditt Are? A-N-D-A-R-E? Nei, men du tar vel den, Andreas, selv om du er litt retarded? Jeg forser som folk flest, ja. Dra på byen og sjekker opp damer. Andy er han spennende på seg hulykt, finner frem luben og drar på kirkegården med hakker og spader. Andys definisjon å holde den nede tilsvarer 3 års forvaring. Besøk på gutterommet til Andy. Det kalles offisielt for befaring. Så jeg oppfordrer deg heller til å gjøre det lovlig mot betaling. Og for Guds skyld, mann, bruk dong. Samfunnet slipper enda en byrde. Vi har mer enn nok med feilen til faren din. Jo, er det noe liv, eller? Jeg skal ikke mobbe det store hodet ditt, men jeg skal temme det dyret. Fyren prøvde å snorte makka og fikk leddgikt i trynet. Jeg så på Hakari og trodde jeg kjente broren din. Helt til du kom inn på blå og fikk bitch-slap av Drulian. Du er ikke russin i pølsa, men du tar pølsa i russin. Du stikker fram pikken mot folk når dere er enige om bussing. K
Kutt ut droger, vi ser at du er sliten. Arsenikk, lasaron. Trynet ditt får folk til å tvile. Du studerer på Blindern. Liker å sitte på biblioteket. Men du kommer stort sett ikke inn før du har gått en runde rundt universitetet. Så bare ta hintet. Dette er farligste bra disser. Dette er Andy på track, og publikum blir farlig hissig. Takk! Du er langt fra straight out of the hood! Andreas er styremedlem i Østmarka Golfklubb! Men når jeg dropper det her, så dropper jeg deg! Du kan bare droppe det her, dra på fairwayen og droppe den der! Jeg har fylt begeret mitt i randen, og du er ingen dråpe for meg! Dette her er din begravelse, det er ingen her som gråter for deg! Som sist gang jeg var her, så prøver jeg å sippe igjen en pedofil! Og som en fortune cookie, så knuser jeg deg åpen, og hva finner jeg? En lånt stil. Bland. Men skjarmen her med skis er at en rookie kan slå en erfaren keys. Det er ingen her som er uovervinnelig. Ikke engang Nils klarer å makulere alle bevis. Så kall meg bare Mensa, for det her er min periode. Jeg setter deg en hjernecelle. Jeg setter deg en hjernecelle og fletter dreadlocks på ditt hode. Du svetter bak bars og knekker aldri min kode. Sånn radbrekk en tafatt kar. For han detter hodestup, sa podiet. Time. Yo. Jeg så på Ancient Aliens. De viser alt av rare arter. Trynet ditt er bevis på at det fantes anunnaker. Jeg er også han gamle skolen. Du vet hva jeg tar det til. Det var ikke jeg som pulte mora di. Det var faren min. Jeg er på noe farlig shit. Et mareritt for Drulian Light. Du taper som LSK i hooligan fights. Jeg har vært ute av game i 5 år, men er tilbake og får hype. Du har faen ikke venner her, for Revolver har ikke tilgang til Skype. Du er ikke ansett som battler om å betale inngang. Jeg er ansett som rapper og en som tar ut kidsa. Jeg lager hits man gjort i mange årstall. Skal dere høre ekte rap, kom på Hausmania torsdag. Og den capoeira-stilen din, den er shady, så vekk med det. Andy tar ut alle i ringen. Til og med Eddie i Tekken 3. Vi er tilbake. Facebook.com/skistv. Fuck moss. Abonner på battles.no. Last word says. Følg meg på at Aslo's finest. A.k.a. dame, det er utro, baby. At Nilsen Skills, du finner begge gutta her oppe på Twitter. Les i teksten under. Dommerne delte seg. 2 stemmer mot 1. Vinneren er Arsene Niklas. Hei, sann, adept her. Arsene Niklas mot Andy. Jeg stemte på Arsene Niklas. Fordi jeg synes han var stødigst igjennom. Men begge hadde linjer jeg hadde lyst til å se på nytt på YouTube. Fordi jeg følte at jeg ikke fikk med meg fulle potensial i den. Og kanskje det er litt derfor jeg ikke stemte på Andy. Fordi han har kanskje kulest humor. Og en levering som er mest sympatisk, synes jeg da. Men likevel så må Arsene Niklas få det fordi han var stødigst. Og hadde morsomme ting han også. Og en god, det er bra setups. Vi sa. Yes, dobbelt armebrydere. Akkurat sett Andy mot Arsene Niklas. Jævla jevn battle, dritjevn. Andy snubla et vers. Litt småsnubling, men ellers synes jeg han rappa mye kulere. Han hadde mye kulere jokes, mye flere haymakers enn Arsene Niklas. Selv om Arsene Niklas kanskje var stødigere. Men basert på rapping og jokes, så bare gi han til Andy. Tom Toll fra Crack Lab, That Music her. Nå har vi sett Arsene Niklas og Andy. Det var ikke så verst, ass. Jeg stemte på Arsene Niklas fordi han var mest stødig, hadde mest innlevelse og levering. Men Andy gjorde også en god jobb. Vi hører at han er litt mer skilled på rappinga og
en sånn kules rimstruktur, men fordi han choket i to runder, og Arsene Niklas hadde mer innlevelse, så går vi for Arsene Niklas. Yep. Jeg forser som folk flest, ja. Dra på byen og sjekker opp damer. Andy her, han spenner på seg hulykt, finner frem luben og drar på kirkegården med hakker og spader.